Før jeg har lagt til likevel, jeg kunne ikke dy meg, for jeg er så glad i sånne jubileer, så jeg har lagt til et lite forord i forhold til den artikkelen der. I 2018 så var vi gjennom 100-årsjubileum, ikke bare for avslutningen av Første verdenskrigen, men også for det store revolusjonsåret i Europa. Oppfølging av oktoberrevolusjonen i store deler av Europa med revolusjonære og nesten revolusjonære situasjon i veldig mange land. Og to av lederne i den tyske revolusjonen. Nå skulle det komme opp, men det gjorde ikke det. Da kommer det kanskje der. Som var leder av Spartakalsforbundet, som igjen førte det tyske kommunistpartiet. Dere kjenner sikkert de der to igjen. Den han til venstre, ikke den som Sverre Knudsen trodde da vi gikk i demonstrasjonen i 68, var Trotskij og holdt på å bli helt rabiat. Det er da Karl Liebknecht og Rosa Luxemburg. De ble brutalt myrdet av prøysiske frikorps, som det het. Den 15. januar, altså om tre dager, for 100 år siden, i Berlin. Og de frikorpsene, de sto under ledelse av den sosialdemokratiske forsvarsministeren. Det var i dette revolusjonsåret at det skjelle organisatorisk mellom en revolusjonær linje og en sosialdemokratisk linje oppstod i verdens arbeiderbevegelse. Det var også da begrepet kommunisme ble skjelt ut fra sosialdemokratisk som to alternativ i arbeiderbevegelsen. Norge var kanskje det eneste landet med et sosialdemokratisk masseparti, der den revolusjonære linja i de her diskusjonene faktisk vant flertallet på landsmøtet i 1918. Og Arbeiderpartiet kalte seg for kommunistisk i flere år etter at de brøt med Komintern, den kommunistiske internasjonalen, i 1923. Det som skjedde i 18, og som var bidro til det her, det var at de forskjellige sosialdemokratiske partiene i sine parlament i de forskjellige landene som gikk til krig mot hverandre, de stemte stort sett alle sammen for krigsbevilgningen i sine land, til tross for at de på den ene arbeiderkongressen etter den andre har lovt hverandre at de skulle gå til generalstreik mot en ny imperialistisk røverkrig. Så vet vi at en hel generasjon av arbeiderungdom ble slaktet ned i skyttegraven og på slagmarken i Europa og også utenfor Europa i de her fire årene. Karl Liebknecht var den eneste som stemte imot de her krigskreditene i den tyske riksdagen. Det var 118 andre sosialister som stemte for det. Så på denne tida så ble altså da rett og slett begrepet på grunn av dette her, sosialdemokrat, det var faktisk et utkjent begrep i store deler av arbeiderbevegelsen i verden i denne tida her. Det synes vi skal ha med oss når vi vet at hvordan kommunisme på en måte blir i stor grad et skjellsord som det kan klepe seg masse ting. Sosialdemokrat var antagelig i minst like stor grad den gangen da et ødelagt begrep, og det sies at Einar Gerhardsen aldri kalte seg sosialdemokrat. Ikke for at han ikke ble det, men det hang så igjen hos han at han ikke brukte begrepet. La meg også minne om at vi jo nettopp har passert 50-årsjubileum, altså halvparten av 100, det blir jo 50, for opprørsåret 1968. Og i februar så er det altså da 50 år, og jeg håper det blir litt feiring, for det som på en måte er starten på denne bevegelsen, vi som sitter her, nemlig skismaet, bruddet mellom Sosialistisk Folkeparti, Venstre Sosialdemokratisk Parti, og den revolusjonære ungdomsorganisasjonen SUF.
Det var for så vidt også en betydelig splittelse innenfor selve SF, ikke bare mellom de to organisasjonene. Uten dette så har vel neppe Rødt eksistert i dag, og i alle fall ikke viset her på, og da har vi heller ikke viset her på dette seminaret. Vi er altså en del av denne historien, men i utformingen av strategi for 2019, så kan vi selvfølgelig ikke kopiere versken 1919 eller 1969. Det er likevel viktig å finne ut hva vi mener med strategi som en sånn første utgangspunkt. Og jeg har formulert i denne artikkelen akkurat denne setningen: valg av langsiktig strategi for et sosialistisk alternativ til kapitalisme og imperialisme også avgjør dagens partiorganisering og samarbeidsformen til venstre for Arbeiderpartiet og forholdet til Arbeiderpartiet. Hvis vi ser på det samme numret av Gnist, så er det et intervju med lederen i Rødts strategiutvalg, der oppgaven blir presentert sånn: hva må til for å skifte det politiske flertallet, farge flere kommuner røde og vinne valget i 2021? Og det er da følt opp sånn: jeg vil ikke at Rødt skal gå i regjering enda. Det viktigste er om at man blir kvitt i mørkeblå i 2021. Og så er det mye som tyder på at Arbeiderpartiet har blitt mer samarbeidsvillig etter den rød-grønne regjeringen. Her kan man jo, det at strategi åpenbart brukes i en forskjellig betydning. Her bruker strategi om noe mye mer kortsiktig enn jeg bruker det. Det kan selvfølgelig være forklaringer. I min språkbruk, der er strategi og taktikk hentet fra militærteori, der strategi handler om å vinne krigen, mens taktikk handler om å vinne det enkelte slaget. Og i min tankegang så er da et valg først og fremst et slag innenfor en langvarig kamp, og det er først og fremst et taktisk spørsmål. Men hva du gjør med det valgresultatet, og den styrken det eventuelt har fått, det kan ikke kobles fra, i alle fall fra det strategiske målet du har. Eller så handler du uten å vite på en helt annen strategi. Eller du handler på en strategi som ikke er bevisst. Og det som kan sies om det her sitatet som jeg har tatt med her, det er at i alle fall er det fraværet av langsiktig strategi og analyse av Arbeiderpartiet som faller i øynene når du ser det. Med denne forståelsen av strategi som en sånn litt kortvarig mål, så er i alle fall ikke døra stengt for det vi kan kalle for ministersosialisme og en regjeringsstrategi. Men altså ikke ved første høve, det står jo der. Jeg vil ikke at Rødt skal gå inn i regjering enda, men kanskje i 2025. Men da er det en helt annen linje enn det jeg vil prøve å presentere her. En klassisk innvending mot en revolusjonær linje er at den kan bety at det betyr en maktesløs ørkenvandring i påvente av revolusjonen som aldri kom. Da må vi heller søke regjeringsmakt for i alle fall å få oppnådd noe. Det har vært en av mekanismene når partiet har endret karakter. Og da vil jeg si at motmakt er også makt. Men derimot, min påstand er at å søke makt under kapitalismen, den må skje med en motmaktstrategi, dersom ikke venstrekreften skal ende opp med makt på systemet sine premisser, altså i praksis som tjenere for norsk og internasjonal storkapital gjennom NATO og EØS. Og det er jo nettopp det som har vært utviklingsbanen for det internasjonale sosialdemokratiet, som vi har ikke sett minst, som vi har sett aller mest i de siste 2-3 årene. Og så synes jeg det er veldig viktig å understreke at også de nye opposisjonelle bevegelsene i Europa kan få denne skjebnen. Et eksempel er jo Hellas, der Syriza
var en frisk, ny kraft som søg ut oppslutningen om sosialdemokratiet på opposisjonen mot EU sin og krisepolitikk og alt dette her, så kommer de i regjering, og så bøyer de seg da for diktatene fra EU og det internasjonale pengefondet og alt dette her. Dere kan den historien. En annen ting som er en litt annen karakter, det er jo at strategien med å søke regjeringsmakt under kapitalismen, den har jo mindre grad levert de siste årene. Så jeg skal ikke gå inn på alle de tingene i kapitalismens utvikling som kan være grunn til det, men vi kjenner jo alle det begrepet SV-fella som oppstod etter at SV endelig kom i regjering i 8 år. Før de begynte å la seg på den voldsomt bevisste linja om å komme i regjering, så hadde de 12,5%. Da det var over, så hadde de 4,1 og kom så vidt over sperregrensen på Stortinget. Så det er jo litt ironisk at ministersosialismen, som jo har fått kraft av at den nettopp kunne gi folk forhåpninger og dermed gi større oppslutninger ved valg, at den kanskje ikke har den funksjonen i dag. At den nettopp skaper en slags frustrasjon hos folk når de ser hva som skjer. Ja. Mange av oss ikke fikk med oss hvem som sa det siste. Det var lederen i Rødts strategiutvalg. Det var hun som var leder i Ungdom sist. Linn-Elise. Unn-Mell-Lum. Jeg har så problem, vet du, begynner å bli så gammel, at de har alle de her dobbeltnavnene og alt det her, som gjør at vi skal få med alle kjønnene og alt det her i navnegreiene. Det er snakk om at det kan bli en 12-14 etternavn etter hvert som det her utvikler seg videre. Men sånn er det bare. Poenget er at jeg heller ikke personifiserer denne debatten alt for mye. Et problem er vel kanskje at imperialisme og statens klassekarakter er blitt fremmedord for mange på venstresiden. Derfor blir skuffelse, sånn som det var hos mange etter perioden med SV i regjering, den blir ofte gjort til et spørsmål om moralsk svik. Jeg mener at oppfatningen om et svik, den må gjøres om til en forståelse av at dette er en systemnødvendig følge av en bestemt strategi. Altså denne strategien med makt på grunnlag av NATO og EØS-avtalen, altså med imperialismen og kapitalens herredømme som premiss. Det kan ikke bli noe annet resultat, men min påstand. Skjønnmalingen av regjeringsposisjonen, i SV-lederen de påstår i debatten etter denne 8-årsperioden, at aldri har SV oppnådd så mye i hele sitt eksistens, som fikk han Sten Ørnøy til da å litt skyldig bemerke at seier i 2 EU-kamper, 72 og 94, det var altså ikke stort å snakke om. Det var jo ikke akkurat en parlamentarisk kamp som var grunnen til at vi vann i kampen. Et naivt syn om hvor makten ligger i et kapitalistisk samfunn, når statens klassekarakter, imperialismen, blir mindre forstått, kan være noe av bakgrunnen for det. For at i det rådende synet i samfunnet, så har vi jo allmenn stemmerett, Stortinget gjenspiller folkeviljen, regjeringen gjenspiller Stortinget igjen, og derfor så er det jo på en måte en demokratisk plikt å være med å påvirke det her gjennom regjeringen. For sånn er liksom makten. Og da må jeg jo bare minne om, jeg tror ikke det er veldig stort behov for det i denne forsamlingen, men jeg nevner det likevel. At historien, ikke bare de 80 årene med rød-grønn regjering, viser at klassemakten også dikterer fra kommandohøgden i bank- og finansvesenet og styrerommene i storkonsernene. Det er kalt makten bak makten, klassediktaturet bak det politiske demokratiet. Imperialistiske interesser sikrer seg gjennom NATO og EØS, som nevnt, og her ligger forklaringen på at makt på disse premissene ofte blir avmakt. Eller enda verre, i noen tilfeller så blir det, så får vi i stedet for folkets motmakt, så får vi makt mot folket. Fordi at du satt, ja, jeg skal ikke gå inn på. Så skal jeg si litt mer om ministersosialisme og stille opp mot revolusjonær strategi. Første befatning jeg selv hadde med det her, det var en diskusjon i Sosialistisk Folkeparti 1963 i forbindelse med Kings Bay-saken, da SF felt regjeringen Gerhardsen.
Det var klart at i ettertid så ser vi at det var en del av denne spørsmålet. Skulle man bare være et støtteparti for Arbeiderpartiet, sosialdemokratiet, for å hindre at de borgerlige fikk makta på noe vis? Og da vann den linja om å kaste regjeringen, og en av følgene av det, de ble jo de kastet lenger inn i tre vekk, så kom de tilbake igjen, og SF fortsatte å støtte. Men det betydde i hvert fall at folkepensjonen ble framskyndt med flere år. Det var en av følgene av akkurat det. Allerede før ML-perioden så advart landsmøtet i SUF i 1967 moderpartiet, som jo SF var den gangen, mot organisert samarbeid med Arbeiderpartiet for å administrere kapitalismen. Det er altså ikke noen ny debatt, heller ikke i nær sagt, vi kan kalle det for våres del av historien. Historisk var ministersosialismen de første, de var veldig bekalt det, for de var veldig til å gå i koalisjon med i en borgerlig regjering, der du ikke engang sosialistene hadde flertallet. I min språkbruk så er også ministersosialisme å tro at stadig større oppslutning i valg til slutt vil gi regjeringsmakt, og dermed makt til å omdanne samfunnet i sosialistisk retning til mer og mer sosialisme fra toppen i samfunnet. Det er en ministersosialistisk illusjon, etter min mening. Det har aldri gått i noen del av verden. Ettersom Arbeiderpartiet ikke på lang tid har hatt sosialisme som mål, så kan vi si at SVs strategi, den er ministersosialisme også i den første betydningen. Altså å gå inn i en borgerlig regjering. Sosialdemokrati er det samme som sosialliberalisme. Nå har jeg forkisket det til dere. Det er ikke noe forskjell på sosialliberalisme og sosialdemokrati i denne etterkrigstida som vi har hatt. Men det kan vi komme tilbake til, akkurat den oppfatningen min. Men det at å forstå ministersosialisme, også i denne videre betydningen som jeg snakket om, om gjennom valg og stadig større oppslutning om det samfunnet, at det også er en linje som ikke kan føre fram, det er kanskje ikke alle som er enige, og absolutt slett ikke engang i Rødt tror jeg at det er en allmenn oppfatning. For strategi og organisering, og da er jo tilbake til min oppfatning om hva det må være, det må kjenne målet. Og målet, hva må det være da? Skal raskt bare kjøre gjennom en sånn. Det må være avskaff kapitalismen og systemet med at et mindretall lever fett på andres arbeid. Det må være avskaff imperialismen, som er kapitalisme globalt, dominert av flernasjonale konsern i kappestrid om ressurser og markeder, med utarming og stadig nye kriger som resultat. Det må være avskaff profittsystemet som drivkraft for utvikling, for det truer jordas tåleevne og tenderer til å redusere mellommenneskelig forhold til kjøp og salg. Og så erstatter dette systemet med et fellesskapssamfunn der ressurser, produksjon og velferd er ansvaret for fellesskapet gjennom et utstrakt og desentralisert folkestyre. Noen har kalt første fase for sosialisme og andre fase kommunisme i sånn utvikling. Marx snakket om kommunismens to faser. Rødt kaller seg et revolusjonært sosialistisk parti. Hva består det revolusjonære i? Et kvalitativt annet samfunn, det er vel revolusjonært. Ja, det er jo det. Men skjellet mellom reformister og revolusjonære, for eksempel på 20-tallet i Norge, det gikk ikke først og fremst der. Til og med da det var tre arbeiderparti i Norge, så hadde også det som ble kalt for høyresosialistene, de hadde også sosialisering av produksjonsmidlene på programmet. Skjellet gikk ikke på mål, egentlig. De hadde langt på vei samme målet. Det gikk på analyse, strategi og arbeidsmåte. Reformisterne, de mente at de gradvis utviklet med reformer, vedtatt av Stortinget, skulle gi makta også over det økonomiske livet til arbeiderklassen og folket. Synet til den revolusjonære retningen derimot var at bare massemobilisering, og særlig på de store arbeidsplassene, kunne skape en maktbase som kunne gi grunnlaget for å ta makta direkte i samfunnet for arbeiderklassen, eller i det minste
hindre at borgerskapet saboterte en valgseier for arbeiderbevegelsen. Nå skal jeg ta en lynkjapp gjennomgang av fasene I sosialdemokratiets utvikling. Den blir jækla kort, så her må dere følge med, altså. Det for tett, da. Men veldig korrekt. Ja, mener jeg. Denne linja var det altså som seiret I, som kanskje det eneste massepartiet, flertallsretninga, det var I Norge. Så de sto da, man kan selvfølgelig si om analysere hvor stor grad og alt mulig, hvor bra og alt det der, men det ikke tvil om at de sto I sin egen forståelse, I alle fall, for en revolusjonær linje. Fra 1918 og et godt stykke ut på 20-tallet, og egentlig så endret de ikke programmene sine for ut på 30-tallet, og gikk inn I regjering. Vi kan si at Arbeiderpartiet gikk over til det reformistiske standpunktet om gradvis reformer som vei til sosialismen, for så etter 2. verdenskrig å lande på regulert kapitalisme og NATO-politikk som sett grunnlag. Under Stoltenbergs første regjering var partiet spydspiss for nyliberalisme og privatisering. Vi kan kalle det sosialdemokratiets fjerde fase. Telt dere over at det ble 4? Ja, for det er kriteriet på om dere hang med. Da tok jeg jo med den første revolusjonære linja som en del av sosialdemokratiets utvikling. Der har vi, skal ikke gå inn på hva hun stod for. Hun stod kanskje først og fremst for en kuttpolitikk for å få kapitalismen til å fungere igjen I Norge. Mens Stoltenberg stod vel for den virkelig omdreining I privatisering og nyliberalismen. Men det kan vi ha ulike oppfatninger. SF og SV de startet som reformistiske sosialister og sneia på 70-tallet innom et revolusjonært standpunkt. Noe som selvfølgelig ikke AKP var enig I den gangen. Men ser vi på programmene, så sneia de inn på det på 70-tallet, faktisk. Under Solheim og Halvorsen på 90-tallet, jeg skulle egentlig henge opp bilder av de, men jeg er ombestemt. Så ble sosialismen I realiteten avskaffet. Målet ble kapitalisme med et menneskelig ansikt. Det var uttrykt direkte av Solheim på den tiden. Alt før regjeringsposisjonen kom støtte til NATO-krigene I Jugoslavia og I Afghanistan. I regjering kom bombinga I Libya med det som da var venstrefløytoppen I SV, nå leder Audun Lysbakken, entusiastisk med på laget I starten. Det lett å glemme når de nå liksom har tatt litt sånn selvkritikk og så videre. Altså det blitt veldig politisk romslig til venstre for SV. Rødt kan utnytte her, men uten å følge med AP og SVs glideflukt mot høyre. Rødt kan ta rommet, men uten å flytte seg til høyre I rommet. Det var veldig godt sagt. Skulle Rødt få stor oppslutning med SV og APs maktstrategi I bagasjen, det min påstand at partiet vil få en tilsvarende utviklingsbane. Det systemnødvendig og ikke et spørsmål om moral. Det noen som mener at vi så mye bedre. Derfor kan ikke det skje med oss. Vi så bedre folk, på en måte. Jeg skal komme tilbake til akkurat det. Ja, du kan la den stå der. Ja. I en realistisk sosialistisk strategi massemobilisering og utvikling av maktorgan nedanifra nøkkelen av minst 4 grunner. For å beslaglegge kapital fysisk og motverske økonomisk sabotasje fra økonomiske maktsentra mot et folkevalgt sosialistisk regjering. For å sette demokratisk politikk ut I livet der statsapparatet vil sabotere, for å hindre militærkupp, og ikke minst for det bare sosialisme skapt nedanifra kan bli levedyktig. Det viser erfaringen både fra forsøk med kommunistisk statssosialisme og sosialdemokratisk statssosialisme mer enn tydelig. Både av parti I den kommunistiske kommentarentradisjonen og sosialdemokratiske parti har Rødt mye å lære.
men som strategiske alternativ har begge retningen utspilt sin rolle. Grovt sett er det mulig å se for seg to scenarier der en ny arbeider og folkemakt nedanifra kan ta over samfunnsmakten. Enten har vi en revolusjonær situasjon der makten så å si ligger i gata, de parlamentariske organene fungerer ikke, og en revolusjonær bevegelse tar makten på klassisk revolusjonært vis. For å skape legitimitet og legalitet er det da avgjørende viktig at den nye makten, parti eller koalisjoner av krefter, at den raskt gjennomfører frie valg og respekterer valgresultatet. Eller et revolusjonært parti eller en koalisjon i spissen for en bred massebevegelse får regjeringsmakten i en turbulent, nesten revolusjonær situasjon. Etter valg i dagens system, da vil denne regjeringen være avhengig av massebevegelsen for å hindre sabotasje og skape en reell maktbase for å innføre et nytt system. Utenom i sånne situasjoner så er da maktvegring og foretrekk. Stort sett vil det være det rette for en revolusjonær bevegelse. En helt spesiell situasjon, for eksempel hvis deltakelse i regjering er det som skal til for å få Norge ut av NATO eller EØS, så kan det diskuteres om en midlertidig deltakelse i regjering kan være riktig. Det er mitt standpunkt. Det betyr at det er nødtelig å kjempe reformer under kapitalismen. Det er det selvfølgelig ikke. Rosa Luxemburg kalte reformene for revolusjons biprodukt. Da mente hun at en revolusjonær strategi selvfølgelig også gjennom den mobiliseringen som skjer, legger grunnlag for reformer. Vi vet også for eksempel 8-timersdagen og historien til det, som ikke ville komme uten den russiske revolusjonen og den arbeiderrådsbevegelsen vi hadde i Norge. På en sånn punk-jakkemerke, som jeg fremdeles kaller det for, så sto det på 80-tallet flott og fredig. Vi vil ikke ha et større del, bit av kaka, vil ha hele det fordømte bakeriet. Men de som vil ha hele bakeriet, de er også kanskje mange ganger best i stand også til å kjempe for en større bit av kaka. Det er en annen side av det. Så her er ikke noen grunn til å liksom si at vi bare sitter og venter på strekker våtta og venter på revolusjonen. Jeg skal stille opp litt sånn SV sin strategi opp mot Rødts revolusjonære sjel. I flere tiår så er det min oppfatning at programsaken ikke har vært et veldig viktig skille mellom RV og senere Rødt og SV. Likevel har vi skjelt lag veldig ofte i praksis, både i rikspolitikken og lokalt. Jeg ser jo at det er en del som har sett i herrestyrene rundt omkring her. Ja, det er ikke noen som har vært helt siden det var herrestyret. Nei, det er kanskje ikke. Men jeg tror mange vil nekke til den. Det kommer av forskjellig analyse av makten og ulik politisk strategi. Ikke at det er forskjellige poster i arbeidsprogram. Hva er så Rødt styrke framfor for eksempel SV? Hva er en holdbar grunngiving for at et parti til venstre for SV, vi bør jo ikke ha mest mulig parti i arbeidsbevegelsen. Det er ikke et mål i seg selv. Er Rødt folk, da er vi tilbake til det, dyktigere, snillere eller mer kompromissløse mennesker enn SV-folkene? Neppe. Min påstand er at de ulikhetene vi kan observere mellom de to partiene sin praksis, som er til Rødt sin fordel, de er avledet av at SV er et reformistisk parti, mens Rødt en sted der inne enda har en revolusjonær sjel. For forrige stortingsvalg så var det en sånn jakkemerke som stod ikke til salgs. Det var i 2013 i valget. Det gikk nok ikke det så veldig bra. Men det var ikke så dumt. Og hvordan kunne da Rødt skilt med det? Da kan vi gjenstille, er Rødt en høyere moralsk orden?
Rødt folk gjør mange plasser en strålende innsats for å ivareta folks interesser som folkevalgt og som tillitsvalgt. Og selvsagt så spiller jo personlige egenskaper en rolle. Men politisk så henger det her sammen med en tradisjon av marxistisk maktanalyse som gjør at rødt folk ikke så lett lar seg kjøpe eller falle til fote for makta. De vet hva makta er. Og når mange i Rødt legger mye krefter i årelangt freds- og solidaritetsarbeid, så kommer det selvfølgelig av medkjensle med de undertrykte, men det kommer kanskje først og fremst på grunn av engasjementet, er kanskje fordi at man vet at det er nødvendig, fordi det har festet i en grunnforståelse av hva som må til for å avskaffe krig og undertrykking. Og denne grunnforståelsen, den er revolusjonært sosialistisk. Og når sykehusaktivister i Rødt landet over har i ryggmarken at bare kamp gir seier, så, og at masse mobilisering må til, så kan vi forstå at Rødt ikke er lobbyistene eller First House-et første valg. Det var Rødt-leder Moxnes og ikke SV-leder Lysbakken som uttalte det her til Klassekampen 16. august før siste stortingsvalg. Det var ikke hans språkbruk, men «Vi skal ikke gå i SV-fella og sluke kameler til morgen og kveld. Der er Støre og jeg enige.» Og den uttalelsen kom etter at Moxnes, at Støre har fått kritikk langt inn i Arbeiderpartiet for å markere avstand til Rødt og også MDG på dette tidspunktet. I stortingsvalget i Nordland så stilte to damer i front for SV og Rødt, og i den TV-sendte NRK-debatten fra Nordland i Bodø 6. september 2017 fikk SV-kandidat Mona Fagerås dette spørsmålet fra salen. Kan SV garantere at en ny rød-grønn regjering ikke vil støtte norsk krigsdeltakelse i USA-ledede kriger? Og ifølge opptak så svarte Fagerås, det er jo vårt primærstandpunkt. Og vi mener jo at utenlandsoperasjoner skal ledes av FN. Og ikke av NATO, så er det selvfølgelig sånn at hvis man går inn i regjering, så må man jo være med på forskjellige rare ting. Så kan man spørre, var det her litt snubling i en hektisk debatt? Eller var det tenkt på hvor grunt SV sitt selvoppgjør etter de her krigene har vært? Resten av svaret til den nyvalgte stortingsrepresentanten tyder på det siste. Her var poenget at FN-mandat kan gi krigene større legitimitet i verdenssamfunnet. Og motsatt dette så brukte jo Sune Bjørbæk valgkampen til å agitere mot Norge som krigsnasjon, blant annet med en egen video som kanskje noen så i 2017. Hva betyr så det her for praksisen i dag? Det betyr for det første at et revolusjonært parti må jobbe i og i tett samarbeid med de store folkebevegelsene. Særlig i fagbevegelsen, men også i kvinnebevegelsen, miljøbevegelsen, freds- og solidaritetsbevegelsen, den antirasistiske bevegelsen. Partiets tyngdepunkt må etter hvert ligge i den utenomparlamentariske arbeidet. For det andre er det viktig å utvikle systemkritikken og helhetlig alternativ til dagens politikk. Visjonen av et nytt samfunn, studiearbeidet, skoleringen. Jeg har sløyfet et svært avsnitt i denne artikkelen som går på hvor viktig jeg mener at det parlamentariske arbeidet har vært, men det får jeg ikke gå på. Jeg mener jo faktisk å stille spørsmål noen ganger når du har sett det fra litt lenger nord, på om når det har vært liksom gode AKP-lag i mange sånn mellomstore byer på Østlandet, hvorfor har de aldri slått gjennom politisk? Kan det være at du av og til også har en slags motsatt type grøft, der man liksom sier som så at nei, vi satser jo på det utenom parlamentarisk og det faglige. Vi bryr oss ikke om det her litt sånn småskjettende kommunestyrearbeidet. Og så har du ikke kunnet brukt det politiske gjennombruddet. Du har blitt bare en sektorperson, for du har ikke blitt oppfattet som et politisk alternativ. Jeg vil si at evnen til å knytte ihop parlamentarisk og utenom parlamentarisk arbeid, det må være Rødts et varemerke. Jeg har kalt det for krumtappen i Rødts politiske skjær. Det er et jækla dårlig metafor, men jeg har ikke funnet den bedre. Og om en enkel faktor skal trekkes fram for å forklare Rødt sin relative suksess i nord, så tror jeg vi finner den i et vellykka samspill mellom parlamentarisk og utenom parlamentarisk arbeid.
Nå begynner dere sikkert å bli trøtt. Og jeg har da det jeg har igjen. Det er da en gjennomgang av lokalpolitisk arbeid. Jeg hoppet jo over også at jeg skulle gi en sånn disposisjon på det jeg skulle snakke om, men det hoppet jeg over. Jeg skal da snakke videre og prøve å si litt om det som har skjedd etter 2015, og prøve å, det er ikke noe gjennomarbeid det her, men altså noen eksempel på dette med forholdet til makten, og hvordan Rødt agiterer erfaringer vi har gjort. Det er neppe dristig å hevde at særlig søppelskandalen i Oslo våren 2017 bidro sterkt til å gi Rødt stortingsplass. Det er fra min observasjon sett utenifra. Paradoksalt nok av byparlamentarismen i Oslo, Rødt politisk innversning som støtteparti, men partiet fikk på samme tid en avstand til den lokale makten, som Rødt i Tromsø ikke hadde da de stod i brodden for å avskaffe parlamentarismen. Det er jo et veldig sånn paradoks. Og kanskje kan det forklare at Rødt i Troms, kanskje var en del av forklaringen på at de gjorde ikke noe godt i stortingsvalget. Et tredje eksempel på tråd mellom lokalsituasjoner og nasjonale er Nesodden, som fikk landets beste resultat for Rødt i stortingsvalget i lag med Oslo. Og her brukte Rødt erfaringen med den lokale koalisjonen av AP og Høyre på Nesodden for å få fram rikspolitiske skillelinjer. Rødt Rana var i budsjettsamarbeid med Arbeiderpartiet og SV, men greide likevel å bruke rommet som åpnet seg ved at AP og SV gikk inn for å sentralisere skole med en svær bevegelse mot, og samtidig brukte store penger fra kommunale fond, som jo da var der, for å betale for en ny flyplass i Mo i Rana. Og det er selvfølgelig lettere å gå fram med et dårlig utgangspunkt, sånn som Rana da hadde, men for første gang på lang tid fikk Rødt et bedre valgresultat enn Bodø, som ved fylkesvalget i 2015 var 2,5 gang større enn i Rana, i prosentvis oppslutning. Parolen «Tenk lokalt når du stemmer sentralt», en god parole, den ble reist av folk utenfor Rødt. Ja. Omvendt så tabba vi i Bodø oss, Rødt Bodø, med å stø et budsjett som ga en sterk og usosial økning i eiendomsskatten. Og i forsøket på å korrigere linja så sto ikke Rødt løpet ut da vi frem til valget gjorde manglende overføringer fra høyreregjeringen og staten til hovedsak i debatten om den lokale eiendomsskatten. På dette grunnlaget stilte lokale representanter for Rødt, en av de sett her, opp i lag med AP i TV-debatter. Rammer og dramaturgien gjorde at framifrå innsats i debatten ikke kunne hjelpe på inntrykket at Rødt var APs partner i skattepolitikken. Så fikk vi likevel brudd i samarbeidet i Bodø. Arbeiderpartiet sa opp samarbeidsavtalen med Rødt og fikk SV, Senterpartiet og MDG med på det. Den utløsende årsaken var at to av Rødts representanter hadde kritisert innhold og prosess da 600 000 knappe kulturkroner ble brukt for å importere en internasjonalt kjent kunstner for å lage nakenbilder av bodøværinger for å profitere Bodø i kampen for å bli europeisk kulturhovedstad. Da fikk Arbeiderpartiet nok. Dere har sikkert sett de nakenbildene på TV. De har gått mye de siste, for akkurat nå er de revet ned, og da ble det en masse på nytt igjen som kom de opp. Bodøværingene, de gjør seg godt på det, med og uten klær. Men Rødt Bodø, de svarte på denne utstøtingen med at Arbeiderpartiet hadde presset gjennom en form for kvasi-parlamentarisme i Bodø, der de store debattene ble tatt på bakrommet mellom samarbeidspartiene, fjernt fra innbyggerne. Etter at konsekvensene for folket av modellen for eiendomsskatt ble klart våren 2017, så foreslo Rødt Bodø tre grep for å lett trykke for noen av de gruppene som ble hardest rammet. Men forslaget ble faktisk satt frem offentlig. Sånt går jo ikke an. Det skulle jo bare vært, på bakrommet hadde vært greit å ta det opp, men ikke offentlig. Men tennerskjærene så måtte AP gå med på å heve det her bottenfradraget noe, og også stemme for å greie ut om den skattetaksmodellen som jeg bruker i Oslo kunne være et bedre alternativ for å få en litt mer rettferdig fordeling av dette her. Men da Rødt vil minne om det her vedtaket når rådmannen saboterte og ikke gjorde noe med det, altså den delen som gikk på en ny modell, da la AP ned veto. Det ville være brutt, selv om det var minne om et bystyrevedtak som de selv har vært med på og stemt for, og som hele bystyret har stemt for. Der gikk grensa for å fremme egen politikk.
Så er det spørsmålet, betyr eksempelet Bodø at samarbeidsavtalen om en flertallsposisjon må føre til avmakt heller enn makt? Det vil være for enkelt å si det. Samarbeidsavtalen i Bodø har gitt betydelige resultat. Det mest synlige kanskje at det som var Rødts i hovedsak i valgkampen, nemlig at et ferskferdig tilbud med ruspsykiatri bestående tomt, for man har ikke råd til å drive det i kommunen. Mens vi nettopp da samtidig fikk et svært nytt kulturhus, som da selvfølgelig må tas i bruk fra dag 1. Så var det da ikke byutvikling, og utbyggingssaker var stort sett ikke med i samarbeidsavtalen, med unntak av jordvern og Rønnvikjorden, som ligger rett ut for byen. Jeg skal ikke gå inn på den, for det ble også en viktig sak. Men da Synne Bjørbæk fra Rødt var valgt til vårordfører, så trykte Avisa Nordland kommentaren «Vaktbikkje med leppestift». Det var en sånn varsel om at nå vil ikke Rødt være det det har vært lenger. Men det visste ikke uventet at Bjørbæk hadde skarpe tenner bak leppen. Og at varerføreren har holdt en så høy profil i den politiske debatten, som mot hotellkongen Bukkart sine planer om et tårnhotell på Bodøs et utsiktspunkt turistytteplateauet, det falt nok apet tungt for brøstet og medverket nok til det her bruddet de kastet oss ut. Så litt mer allment. For å skjelne mellom gode og dårlige kompromiss i et flertallssamarbeid, så kan det være nyttig å bruke denne motmaktkriteriet. Vil den aktuelle tiltaket styrke folks motmakt mot mindretalsinteresser, kapitalinteresser, statslig høyrepolitikk, imperialistiske krefter utenfor landet, eller vil effekten være den motsatte? Du har 5 minutter til å... Ok. Ja, jeg må bare passe på til i alle fall for... Ja. Jeg har bare nevnt på Tromsø og Trondheim, de har for eksempel fått boykottvedtak av israelske varer fra palestinske områder. Det er selvfølgelig motbakket. Finnmark sin rolle frem til nå i denne debatten om sammenslåing. Det er klart at der har Finnmark fylkesteng fungert som en del av motmakten, kan vi godt si, mot sentraliseringskrefter. Men et velkår for å bidra til motmakten, det er nok at formannskapsmodellen i kommunestyrene blir tatt alvorlig. Har du ikke skjedd hvordan det begrepet posisjon og opposisjon har grepet om seg de siste 10-15 årene? Det blir brukt mer og mer som om det er i regjering. Og dermed så skjer det noe tankemessig med forståelsen av at formannskapsmodellen, den åpner for muligheter for å ha en egen politikk. Det er en av grunnene til at vi har gått imot sånn lokal parlamentarisme. Men en gammel debatt, faren for å bli gissel i et flertallssamarbeid, særlig i kuttpolitikk, som vi vil få mer og mer av nå fremover, må vi være obs på. Den dagen mobilisering av folkelige krefter i lokalsamfunnet blir et problem for et sosialistisk parti, da er det i alle fall grunn til å bryte ut av forskjellige samarbeidsformer og finne veien tilbake til alliansen med motstandsbevegelsene. Det tror jeg vil bli noe vi godt kan tenke over nå i årene fremover. Likedan å ikke å delta i sånne regjeringer, fylkesråd og alt det der, og som jeg nevnte i sted, at Rødt stod utenfor i Oslo, tror jeg hadde stor betydning. Likedan så mener jeg at vi allerede har erfaring fra jobbinga i Stortinget til Moxnes med at Rødt har ikke havnet i skyggenes dal fordi at de ikke kom i en regjering, til og med som opposisjon, bak opposisjon, så har jeg hatt stor betydning i en uavhengig stilling. Jeg kunne gå i spissen. En medveten og fleksibel motmaktstrategi er nødvendig for å nå særlig arbeidsfolk som står under innflytelse av de pro-imperialistiske lederne i AP og Fremskrittspartiet. Særlig overfor AP må samarbeid og kamp veksel ut fra situasjonen og ikke minst styrkeforholdet mellom ulike linjer i fagbevegelsen og i AP. Å legge seg tett opp til AP generelt vil ikke minst være en gavepakke til Fremskrittspartiet. Rødts oppgave er ikke å gjenreise sosialdemokratiet, men å vinne folka som sogner dit for klassesolidaritet, internasjonal solidaritet og en antiimperialistisk fredspolitikk. Den henger opp. Nei, den kom ikke. Den kom de der i stedet. Jeg glemte av at det skulle.
Jeg skulle ha hengt de opp før det. Det var liksom det som var... Jeg skulle henge over det der. Og så henger den der. Og da skal jeg bare avslutte med at... folk må selvfølgelig gjøre sine egne erfaringer og trekke egne slutninger om organiseringen på venstresiden og strategien på venstresiden. Og ulik syn på strategi må ikke stå i veien for samarbeid og aksjonsfellesskap også mellom partiene. Felles fora for debatt om strategiske linjer og historiske og samtidige erfaringer bør komme. Men skjellet mellom å søke makt på kapitalen sine premiss og bygge motmakt gjennom mobilisering nedanifra, det gjelder det politiske arbeidet her og nå. Og her er Rødt, nettopp fordi partiet står i en revolusjonær tradisjon, et bedre utgangspunkt enn SV. Med sitt halvhjerte oppgjør med partiets tilslutning til NATO-krigene mellom 1999 og 2011, sin lett justerte regjeringsstrategi og årelange lokalpolitiske praksis på AP sine premisser i alt for mange kommunestyre og fylkesting, så har SV flere handikapp enn Rødt. Om Rødt skal kunne tilføre den fremtidige organiseringen på venstresiden noe av virkelig verdi, må partiet forstå og foredle sine sterke sider. Og heller utvikle seg fra sine særpreg enn å risikere å tappe fotfeste i jakta på modernisering og en mer lekker fasade. Både beinskjørhet og ungdomssløvsyn er en trussel mot Rødts revolusjonære sjel. Det var det.